det har jo blitt laget TV-programmer om det aller, aller meste her til lands. Det er snart ferdig nå. Nå er det ikke mer igjen å lage. Nei, men, men det er noe fortsatt. Det har aldri blitt laget et talkshow om mensen, så vidt jeg vet. Men det har det blitt nå. Og vi har tatt en titt på den nye NRK-serien om mensen. Let it flow! Let it flow! Let it flow! Tenk at akkurat nå er det kanskje noen som har fått sin første mensen. Mensen er et talkshow, og jeg inviterer de kuleste gjestene i hver episode til å snakke om mensen og dele erfaringer. Så var jeg bare på do og hadde tisset, og så tørka jeg meg, og så var det blod på papiret. Jeg fikk panikk, så gikk jeg til mamma og bare, nå blør jeg der nede fra. Ja. Og så begynte jeg å be til Gud om at han måtte gi meg mensen. Det var altså så etterlengta når den mensen kom. Det er et stort behov for unge jenter til å på en måte ha en trygg plattform når det kommer til kropp. Og spesielt nå er vi spisset mot mensen da. Det er jo veldig interessant det med hvor mye skal man blø, hva er liksom riktig mengde blod. Og det er jo en sånn sirkus, det her er ikke 100% sikkert, men rundt sånn 5-8 skje blod liksom. Det er jo ikke så mye. Jeg har bedt dere egentlig ta med deres mensentruser. Ja, der den er god. Oi, du er der, ja! Nei, det er veldig gøy når vi spurte Tinashe og Jenny om de kunne ta med menstrusene sine. Og så tenker jeg at de kommer med liksom normale truser. Men Tinashe tok jo med den største truse jeg noen gang har sett. Det skal sies at det er egentlig en gravid truse. Jeg har litt det samme. Den er også veldig sånn løs strikk her. Mm. Og svart, liker jeg. Men en morsom ting er at Jenny glemte den menstrusa si i studio. Så den ligger der fortsatt. Jeg ser bare mot på. Jeg vil at du skal starte. Ja, altså, okay. jeg er ikke noe ekspert på mensene. Nei. Rimelig bevandret i trusenes verden, så det var jo mye rart. Men det er bra. Det er sikkert opplysende og godt for unge jenter, da. Det tror jeg. Og greier og greier. Det er jo det de pleier å holde på med borte ved NRK der. Mm. Men mensen er naturlig, det. Det er jo det. Det er jo det. Jeg har sett de to første episodene. Jeg synes det var veldig bra.